Navnet mitt, det er Kurt Urhaug, og du ser på programmet Sjofar, og ansvarlig for programmet, det er bladet Evangelisten. Jeg kaller det Sjofar, det er et bokhorn, det er et blåseinstrument, fortsatt bruk i Israel den dag i dag. Og så er det jo alltid sånn med en fløyte eller med et horn eller hva det måtte være, så er det på, for å gi et signal når en bruker det, om ting som har skjedd eller kommer til å skje. Bibelen, da er jo på samme måte, altså da er jo guideboken for tida i dag. Og Bibelen forteller det som vi ser i dag med våre øyne. Og Israel er et døme på det. Her kunne vi nevnt mange tema da. Men et av sakene som vi ser angående Israel, da er blant annet dette at mange ønsker Israel bort. Jøderne og folket på samme måte da. Holocaust er jo et døme på hvor en ønsker å få jøderne bort da. Og i salme 83 i Bibelen så er jo dette her et konkret sak da, som går på da, at en ønsker å slette Israel ut. Og vi kan lese litt ifra Bibelen, og det som vi her leser, det er salme 83 da. Det er jo rett og slett ut ifra Bibelen og det som vi ser med dagens utfordringer Israel har i dag. Jeg leser i vers 4 i denne her salme 83. Der står: «Med svik legg deg løgnlige planer mot ditt folk. De legger opp råd mot deg du verner. De sier, kom, lat oss slette de ut, så de ikke er et folk mer, slik at ingen lenger kommer Israels navn i hug.» Og de som sier da, det står jo også videre i salmen der da. Og dette samsvarer med det som vi leser fra dagens nyheter i det nå da. Hizbollah, Syria, Iran. Vi har jo araberne som er i Gaza og i Ramallah, og det er jo ikke for så vidt bare den arabiske verden, men også i media på samme måte, og i FN har jo også en tone overfor Israel som ikke er så god. Det er mange måter som dette her skjer på, da, der en på en måte ønsker Israel vekk. Da, eller. Men vi kan nevne en annen sak her, og vi kan gå til Bibelen og finne døme på det, og vi ser de samme trekk i tida i dag. Og da er det for første Mosebok, kapittel 26, det er fra vers 12 der da. Og dette her har jo med patriarkene, og du har Abraham og Isak, men det står at Isak sådde korn der i landet, og hausta 100 fold av året, for Herren velsigne han. Han ble en mektig mann, og rikdommen hans auka jamt. Så til sist ble han overlag rik. Han åtte småfe og storfe og hadde mange tjenere, så filisterne ble avundsjuke på han. Og alle de brønnene som tjenerne åt far hans hadde grave medan far hans Abraham levde, de kasta filisterne att og fylte dem med jord. Abimelek sa til Isak, dra bort fra oss, for du har vært altfor mektig for oss. Så drog Isak derifra og slo leir i Gerardalen. Der ble han buende. Isak grov opp at de brønnene som de hadde gravet da Abraham far hans levde, og som filisterne hadde fylt att etter at Abraham var død. Og han gav brønnene de samme navnene som far hans hadde gjevet dem. Så det som vi ser her da, det er jo et trekk på akkurat samme måte. Altså det er gjenkjennelig utifra det som vi har med dagens situasjon i Israel. Isak, han er i det området da, som har med dagens Beersheba. Han hadde bostaden sin i Gerardalen, og da er du i den sørlige delen til Israel. Her er det jo en grense for det som for eksempel har med dagens Gaza, og filisterne som vi også leste om i teksten her da, fra 1. Mosebok 26, de kommer fra dette området. Kanskje den mest kjente filisteren som vi vet navnet på, det er Goliat, han som senere møtte gjetergutten David. Men her er det mange saker da, som er relatert til dagens Israel. Du har filisterne, du har Gaza, du har det her med å fylle att brønnene etter Abraham, og det handler om og sletter sporene etter jødene. Fotefarene etter Abraham, de går jo i Israel til Negev-området. Altså, da er du i byen kring Beersheba i dag. Her er det et område hvor det er mye ørken, sånn. Men det er jo da i et tørt område.
Men her skal Abraham da være med familien sin, dette med dyrene, de trang vatten. Og en av de viktigste sakene da med å kunne etablere seg, da var å få tak i vatten. Så det første som Abraham gjør da, da er å grave etter vatten og grave brønner. Så han grav opp mange sånne kjeldere. Og dette var da gjort i dette her området. Det var tørt, det var dødt. Men se nå på Israel. Dette her ble jo som en oase. Her kunne folket bo, her kunne de dyrke mat og grønnsaker. Her kunne dyrene få vatten, og det ble beiteområder. Dette gjorde Abraham, og det er Israels patriarker som vi prater om. Dette er jo noe av kjerneområdene i Israel i dag. Negevørkenen, en ørken. Men under sanddyna der så er det kjelder med vatten. Dette ørkenlandskapet, det har vært mer og mer utbygd i Israel i dag. Og folket da, de gir de samme erfaringene som Abraham. De finner vatten, og her er det kjelder. Og jordsmonnet i denne sørlige delen til Israel er det samme som ellers i landet. I Galilea for eksempel. Så det betyr at dette her er et grøderikt område, friskt område, bare det får tilgang til vatten. Og vattnet da er der. Det er bare å hente det fram. Og noe av det som Abrahams utfordringer var, da var filisterne. De bodde i Gaza. Her har du da en som heter Abimelek, en filister. Han bodde da i Gerar. Og det er i dette området kring Beersheba. Her ble det noe trøblete angående vattnet og denne brønnen som Abraham hadde laget til. Og brønnen er i Beersheba. Dette kan du lese om i Bibelen i 1. Mosebok, kapittel 21. Og denne brønnen her hadde da Abimelek teket med vall. Han hadde da med urett gjort hevd på brønnen. Og ja, det var med makt og brutalitet. Abraham han går i, da, i rette med denne filisteren, Abimelek. Abraham svarte ikke med samme mynt og brukte vall og greie. Men det var å gå til forhandlingsbordet og drøfte saken og det som hadde gjort. Dette leste du også her i kapittel 21 og 1. Mosebok. Og det ble gjort en avtale kring det som har med brønnen. Og ja, mellom Abraham og Abimelek. Denne brønnen den er i Beersheba den dag i dag. Og Abraham bodde i dette området, og han grov mange brønner fram da. Sånn at landskapet der, det ble jo som en oase. Det ga vatten og beiteområder, dyrka mark og grønnsaker. Og vi kan jo for eksempel den dag i dag nevne at cherrytomatene har jo sitt opphav fra Israel og Negev-ørkenen. Etter at Abraham var død, så var filisterne på plass, og de grov att brønnene, fylte dem med jord. Og det er jo veldig underlig at dette ble gjort med å grave att brønnene, for det som da ellers hadde givet vatten. Nå ble det jo slutt på beiteområdene og heller ikke noe dyrkbar mark. Det ville jo vært en ørken. Og det er akkurat det som vi leste der i 1. Mosebok 26 da. Alle disse her brønnene som tjenerne åt far hans hadde gravet fram med han Abraham levde. De kastet da filisterne att og fylte dem med jord. Og hvorfor gjorde de da? Det ville jo være for til tørke og ørken og død. Men årsaken var å slette ut fotefarene etter Abraham. Det var for å si det i ettertida at det aldri var noe Abraham her. Det er jo ingen spor etter patriarken. Filisterne de setter sitt eget livsopphold på spill med å fylle att disse brunnene som Abraham hadde gravet fram. En annen sak som vi også ser i denne anledningen, det er at det ble gitt andre navn på disse områdene som Abraham hadde gitt. Altså når Abraham grov fram en brønn, da, så ble det her et område, grønne og friske marker, og det var naturlig å gi da området et navn. Men filisterne gav dem andre navn. De ville fullt og helt ta bort navnene som Abraham hadde sett. Grunnen var at de ville ikke ha noe navn etter Abraham. Det måtte ikke være noe tegn eller noe som kunne minne om patriarken. Og dette er noe av den samme taktikk som ble brukt i dag da. Og det ene er jo dette her for eksempel at det ble sagt at jøderne aldri har vært i Jerusalem.
Det har aldri stått noe tempel i byen. Og dette er jo noe som har vært hevdet langt inne i FN sine rekker. I de områder hvor araberne bor i Jerusalem i dag, da, eller i Judea, men også i Samaria, så er de veldig opptatt med å fjerne sporene etter Israel. Og det er en kjent sak at israelske arkeologer, de går jo og leter i massene som araberne fjerner. Det er ikke sånn at araberne fyller gamle brønner med jord, sant, etter jødene, men de grev bort viktige arkeologiske funn som bekrefter her at patriarkene jo vært her. Her er sporene etter kongetida i Israel og så videre. Og da som araberne da grev opp og fjerner med lastebiler og traktorer, så reiser da arkeologene etter deg og plukker fram den ene saken etter den andre som forteller. Og det er bevismateriale, arkeologiske funn som bekrefter Israels historie. Det er mynter og andre saker som har vært hentet fram, både fra David og Salomos tid. Men araberne, de er opptatt med å ta bort arkeologiske spor. Og det er mange som ikke tenker over dette her, og verden, de bryr seg ikke noe med det. Og i ettertid så kommer man da og hevder da at det har aldri vært noe tempel i Jerusalem. Og jødene, de har ikke noe tilhørighet til området. Og det er veldig underlig da som skjer, men det er nett den samme taktikken som filisterne hadde på Abrahams tid og Isaks tid. Det er samme trekk. Det skjer i dag en bevisst historieforfalskning til Israel. Araberne gir hevd på landet. De sier at de har vært der i 6000 år og har en 6000 års historie. Og at det aldri har stått noe tempel i Jerusalem. Jødene har ikke rettigheter eller tilhørighet. Dette er ton, dette er ordet og ting som er sagt. Så vi ser de samme trekk her da med Abraham og filisterne. Abraham var jo en av patriarkene. Og han kom jo da, når han kom til landet, så kom han i den nordlige delen. Til dagens Nablus i området der, i Samaria. Vi kan følge fotefaren hans sørover, og i Samaria så går jo den kjente veien som i dag vært kallet for patriarkveien. Her feres jo både Abraham og Jakob. Men Abrahams fotspor, de går videre og lenger sør i landet Israel. De går til Negevørkenen og til Beersheba. Og et av de tiltakene Abraham gjør i et tørt område da, er å grave brønner. Abraham finner vatten, her det er rike og fruktbare områder. Og sånn er det flere plasser rundt Beersheba. Og han gav disse plassene navn. Så her er det et område da som ikke er så langt ifra dagens Gaza. Og her var det filisterne kom ifra. Vi leser i Bibelen at en av disse brønnene da, Abimelek, han tok da brønnen med vall. Og, så det var med brutalitet. Men Abraham han gir avtale. Og med Abimelek. Og alle disse trekkene her, det er jo samme som vi ser gjennom hele Israels historie. Det er ikke verre i dag at den tar bort viktige arkeologiske funn for å slette ut jødene sin tilhørighet og landet Israel og finne på andre navn og så videre. Men les for eksempel om Josef, når han havna i Egypten, så han fikk jo et nytt navn. Det var Sofnat Pinea. Altså det var å ta bort det hebraiske navnet. Det var noe med å ta bort den jødiske bakgrunnen han hadde. Vi kan nevne andre dømer fra Bibelen, Israels historie. Du kan jo ta Ester i det persiske riket. Vi har Esters bok i Bibelen. Men navnet Ester, det er jo det persiske navnet. Hennes egentlige navn, hebraiske navn, det var Hadassa. Og i den sammenhengen som vi leser om Ester, så hun ble jo dronning i det persiske riket. Men det måtte ikke sies at hun var jøde. Så alt dette er paralleller til det som vi ser med Abraham og filisterne. Det å grave att Abrahams brønner, utslette sporene etter patriarken. Vi kan lese det samme under det babylonske riket for eksempel, og den tiden der. Da var det jo babylonerne som tok Juda og Jerusalem. De bortførte folket til Babel. Og en av de mest kjente personene i den sammenhengen da, er jo Daniel. Han hadde tre venner.
og de ble satt til oppgave i kongsgarden hjå Nebukadnesar, kongen. Men de kunne ikke ta bort deres hebraiske navn. Det var jo forsøk på det da. De måtte bort. Daniel, han var til dømes kallet for Belsasar. Et babylonsk navn. Og så var de da opptekne med å ta bort den hebraiske identitet. Det var skikker og ordninger som jødene hadde. Daniel og vennene takket jo nei til denne babylonske maten. De ville heller, sant? Og de ville, og dette der med å tilbe. Altså det var jo ordninger som de skulle tilbe et bilde i Duradalen, eller skulle tilbe kongen i en måned. De takket nei til alt dette der. Dette medførte jo da at Daniels venner og de ble jo kastet i den brennende eldovnen. Og Daniel selv, han ble servert som løvemat. Men det gikk bra. Herren verner om sitt folk og i Babel. Men grunnen til at jeg nevner dette her da, og streker under da, det er at dette her, det er typiske trekk med å ta bort en jødisk identitet. En skal kle av Daniel og alt det som knytter hans til hans familie, hans ett og ordninger, og den tilhørighet han hadde til Jerusalem. Dette er noe som skal bort. Så det er jo ikke noe nytt under solen, som det står i Bibelen. Det samme ser vi under det romerske tid og riket. En av tiltakene som romerne gjorde, det var å nekte jødene å bo i Juda og Jerusalem. Tempelet og byen var lagt i ruiner, og romerne de bygde et eget tempel for himmelherren Jupiter. Og det romerske området da, som var en del til Israel, det ble jo kallet for Palestina. Og Jerusalem ble kallet for Alia Capitolina. Så en gjorde her forskjellige tiltak da, for å slette ut den jødiske tilhørighet og identitet, historie, som du da finner av Israel og Jerusalem og i Judea. Alt dette her som er nevnt her da, det er de samme trekk som vi ser i dag, nett det samme. Du ser det i Judea og Samaria. Og Judea og Samaria er jo ikke navn som en sånn bruker i media, for eksempel i dag da. Når en da omtaler disse kjerneområdene i Israel, så hører vi Vestbredden. Eller at det går under navnet det okkuperte området. Men i dette okkuperte området finner du patriarkveien. Da har Abraham og de andre ferast. I Nablus, der finner du Jakobsbrønnen. Det var her Jesus var i samtale med den samaritanske kvinnen. På plassen Siloa i Samaria, der stod jo tabernaklet. Israels telt heilagdom. Og som senere ble erstattet med Herrens hus i Jerusalem. I Hebron. Ja, Abraham kjøpte jo området der, som er dagens Hebron, til gravstad for familien sin. Taktikken er hele tiden å grave att de gamle brønnene. Og gi disse områdene andre navn. Sånn som filisterne gjorde etter Abraham. Det er det nette samme vi ser i dag. I møte med dagens Israel. Og det er dette landets utfordring. Grunnen til at jeg nevner dette her da. Det er at dette er ikke bare et angrep på Israel. Der en ønsker å ta bort jødens sin tilhørighet. Men det er også et angrep på Bibelen. Guds ord. Og sier da at jødene ikke har noe tilhørighet i Jerusalem, eller at Judea og Samaria er de okkuperte områdene, så er det et angrep på Bibelen. For det er Bibelen som er det bekreftende. Og det er Bibelen som er jødene sitt skjøte til landet Israel. Her leser vi, her får vi bekreftet historien og fortellingene. Dette er sant. Men det er tydelig at dette er noe som sitter langt inne i folket. Og vi ser det jo også blant vårt eget folk. Vi er jo opptatt med å ta bort den jødiske identitet. Altså, vi tar jo bort Bibelen ut av skolene. En tar jo Bibelen bort fra sykehusene våre og andre institusjoner. Årsaken er at mennesker må ikke få høre det som er sant. Og det er underlig at det er på denne måten. Men Bibelen forteller jo også da at mennesker elsker mørkere framfor lyset. Og da blir det slik. Jeg ønsker å gjøre det sånn som Isak. Da er å grave frem at disse gamle brønnene som fedrene hadde funnet.
og så gi at de samme navna som vart brukt før. Derfor sier vi ikke med Vestbredden, men det heter Judea og Samaria. Det er ikke de okkuperte områdene, men det er Sikem, det er Betel, det er Betlehem, det er Jerusalem og Hebron og Betania og tempelområdet og Siloadammen, Getsemane og Oljeberget, Kedrondalen. Altså dette er jo navn på plasser som skjedde rike og viktige begivenheter. Og det har betydning for Israel, men også for andre land og mennesker. Begivenhetene som skjedde her, det har betydning for alle. Det angår oss alle. Men fienden vil gjerne gjøre forsøk på å grave att brønnene. Men da må vi ta dem fram att. Det er ei frelse. Ei frelse. Det er to utganger på livet. Vi må hente fram att Bibelen. Bibelen, det er jo handbok for livet. Frelsernavnet, det er Jesus. Det er ikke gjeve noe annet navn som vi kan være frelst ved. Dette er jo kjernetingene. Frelser kjem fra jødene.